Ja, det er torsdag 15. Og vi får jakt for å kjøpe et nytt feste til kamera, sånn at det tar bilder rett frem og ikke skreift hele veien. Thank you.
Titania. Mit Christian O'Elven Guadiana. Nou, wij doen het daar wel toe.
til og med ungdomsherberget mer i dag. Det tror jeg sesongstengt nå.
det har vi pratat om så mycket tid i vägen. Men nu går den och kör lite av den.